gå torsdag, er det i dag? Som dere så, så blandet han ut en sånn probiotic drink. Jeg vet ikke om dere så sist blogg. Det er rett og slett bare veldig gode bakterier for magen. Og jeg er all about good gut health, så ja. Nå tenkte jeg at imens jeg venter på at den der skal trekke inn, så kan jeg snakke litt om klokka mi. For jeg fikk jo en pulsklokke til jul, som jeg har delt litt på Instagram og sånn. Som jeg er så fornøyd med. Jeg er så fornøyd med at det ble Garmin. Jeg hadde jo ett ønsket jul, og det var pulsklokke. Og da var jeg veldig sant på at jeg ville ha Garmin. Veldig mange bruker Polar. Og det må kjempebra, har jeg hørt. Men jeg bare var sånn, ok, Polar, Garmin, jeg aner ikke. Og så tok jeg sånn en bestie test eller noe sånt, og så tror jeg det kom på Garmin. Jeg tror jeg var egentlig ganske lik. Men så så jo Hanna Martine nå, lå ut en post på Instagram om at hun kjøpte den Polar som vi sto mellom, og at hun synes den er så lite brukervennlig, og har mindre funksjoner enn det Garmin har. Så jeg er super fornøyd, så hvis dere ikke har kjøpt dere pulsklokke, og kanskje sto mellom Polar eller Garmin, så vil jeg høyt, høyt anbefale Garmin. Super brukervennlig, super enkel. Den kommer jo med en sånn app, som er Garmin-appen. Og her kan du da alltid ha sett liksom, makspulsen din i løpet av en dag. Altså, det burde jo alle gjøre, men liksom, du kan se makspulsen din siden du startet med klokka. Du kan se den daglig. Du ser skrittene dine, og du ser liksom, hvor mange intensitetsminutter du har brukt, som vil si da treningsminutt. Du kan sette deg veldig mange fine mål. Og hvor mange etasjer du har gått kan du ha. Den måler også stressnivået ditt. Og nå i siste så har jeg stressnivået mitt vært veldig, veldig, veldig lavt, må jeg si. Og du ser selvfølgelig kaloriene, hvor mange kalorier du har forbrent. Det er veldig gøy å kunne se hvor mange kaloriene dine som er aktive, og hvor mange av kaloriene dine som er da du hviler. Jeg går ikke og henger opp i hvor mange. Å, herregud, har jeg forbrent så mange kalorier i dag? Det er ikke det jeg mener, men det er veldig gøy å se. Og se hvor mange som er aktive og hva som er hvile, da. Og så kan du se søvnen din, og så kan du se på søvnen din om den er dyp, lett, og så står det rem. Og vet du, rem betyr typ sånn, om du har vært litt sånn i halvsøvnet. Om du er våken, da. Og i natt så har jeg, og så står det også klokkeslett på når du da sov litt, når du våkna opp litt, når du var våken. Og når du så dyp. Og jeg kan også se menstruasjonssyklusen min her, faktisk. Så det er spennende. Og du kan legge inn masse sånne mål. Du kan legge inn treningsøkta og sånt. Jeg pleier ofte å tracke økta min når jeg har sånn utholdenhetstrening og løpetrening og sånn. Superfeid. Og så er den ganske prisvennlig. Jeg trodde den var litt dyrere, men jeg ser at begge, både Polar og den her, ligger på samme pris. Ish, så det er bare noen sånne hundrelapp fra og til, tror jeg. Nå kommer vi selvfølgelig an på hvordan man kjøper det. Men super fornøyd, så det er absolutt en anbefaling. Som dere kanskje kan se, og sitte her og åpne litt mails og gjøre litt sånne ting om å fikse noen regnskapsgreier. Det er gøy. Jeg glemmer sånt i dag fordi at Hugo har vært på vinterferie siden vi kom hjem fra Istanbul. Og det er jo nå, det er faktisk to uker siden i dag. Om ja, litt over en time så skal jeg stikke og hente han, og jeg gleder så mye. Det blir stas. Og etter det så skal jeg hjem, og så er det ikke mye som skjer, og så skal jeg møte bryllupsplanlegger, og så skal jeg trene, forhåpentligvis med venninne, og det er for å føde. Bare tenke at, å, jeg har god tid. Og så chiller man litt, og så tar man det lugnt. Og så har man ikke så god tid lenger. Så jeg skal komme i bilen, jeg får hukket den i hånda, og jeg må fylle maska med. Og så kjører vi. At vi alltid har en sånn trash TV. Og nå, Love Island! Ja, det som er veldig hyggelig, det bare fortsetter med TV og reality. Dette her tar aldri nå. Ja, hva synes vi? Nei, altså,
Jeg liker jo den britiske veldig godt, som alle andre også. Hei, vennen min! Hei! Du ser det! Åh, mamma savner det! Åh! Da er han tilbake. Vi har litt rørt, jeg og han her. Og så synes jeg litt synd på bestemoren Fredrika, for hun er så glad i Hugo, så når hun... Vi ser at når hun går fra han, så blir hun leise, for hun er så glad i han, da. Så vi blir jo leien på det, også. Men jeg er så glad for å ha tilbake, ja. Eller hun er så rød som en baby, ass. Skal du prøve å ringe pappa, da? Hei! Hvem er jeg? Hva? Du har bare blitt positiv. Ja! Vent, Hugo! Se, Hugo! Er du glad? Det er pappa! Er du glad? Ja, hun blir så leien, for hun blir så leise når hun... Vi går fra han. Nå er det mange timer senere siden jeg siste dere så meg. Og det er slik at det har gått i ett siden siste dere så meg. Jeg måtte gå tur med Hugo, så måtte jeg gjøre jobb. Og så måtte jeg kjøpe meg på trening. Og så var jeg et møte med bryllupsplanlegger. Og så var jeg hjemme. Og så glemte jeg helt av kamera, så nå er det leggetid. Så ja, jeg beklager at det ble en dårlig blogg på kvelden i dag. Men ja, sånn er det alltid noe litt teknisk. Uansett så tenker jeg at jeg skal blogge i morgenflokker, så det blir litt mer innholdsrikt. Så jeg tenker nå at jeg og Hugo, vi sier godnatt. Og så ses igjen i morgen. God morgen. Nå er klokka 07.19, og jeg var oppe faktisk klokka 6. Hugo har vært litt urolig og ville stå opp. Så vi var ute og gikk på tur klokka 7, og så kom vi inn igjen rundt klokka 6, så kom vi inn igjen rundt 6:30. Og så har jeg bare lugget her i senga egentlig, fordi at... Ja, men jeg har ikke klart å sovne igjen, det ser ikke sånn ut, men jeg har ikke klart å sovne igjen. Så jeg tenker at jeg skal stå opp nå, og så vurderer jeg å stikke på trening. Ja, nei, jeg tenker at jeg skal våkne litt og se meg fresh ut før jeg sjekker inn med dere. Ja, da har det blitt lyst ute. Og jeg har vært på tren, som dere kanskje kan se. Jeg tenkte bare at siden jeg var opp så tidlig, så hadde jeg greit å trene før jeg skulle ut Oslo, i stedet for å dra hjem og trene etterpå, for da har liksom vært ute og dere vet hvordan det er. Da mister man litt motivasjon. Så nå skal jeg kle meg og komme meg med i dusjen. Ta dusj, jeg skal ikke vaske håret. Prøve å vaske det så litt som mulig, og det er ikke noe fett der noe sånt heller, så... Ja, jeg gjorde forresten en ganske... god beinøkt, vil jeg si. Det var superdeilig. Jeg var egentlig ikke noe motivert, men det er nesten at når jeg ikke er så motivert alltid, så bare smash i det. Så det er veldig bra. Så ja, nei, nå planer jeg å dusje, fikse seg, og så skal jeg inn til Oslo, fordi, det sa jeg jo ikke, vi skal inn til Oslo fordi vi skal fikse bryn. Den trenger en fiks, for å si sånn. Og så skal jeg egentlig bare hjem etter det, og i kveld så skal jeg lage middag til dem her. Så ja, så vi ses med litt freshere og ikke så søtt enn det her. Up to my knees. Keep losing sleep, I'm magic. Hvor er det da? Da skal Mia få fikse litt. Hurra! Rett inn i nesa ditt. Gikk det bra? Ja. Sånn ble jeg bryna. Veldig fornøyd som alltid. Veldig pent med sminkeskille her. Men nå er vi på Gina, og skal prøve litt rønne klær. For jeg har en død tid, og jeg synes Gina har vært veldig, veldig bra det siste.
Ok, da er jeg på tur, og så går jeg på at jeg har en pakke som har siste varsel på å hente, som jeg glemte litt i jula. Så jeg skal hente den. Jeg tror det er bestilt noe her fra Melle. Og så en ting, jeg var jo på, som dere så var på J3K i sted. Det ble ingenting. Alle, jeg prøvde jo tre bukser. Og alle er alt for stor, og når det står sånn, altså, jeg mener ikke liksom å være negativ, men det er veldig irriterende at det, på like linje som at det burde være XXL og XX small, så er det skikkelig irriterende å liksom være bukse, for jeg finner aldri bukse som passer omtrent. Det er kjempevanskelig å være liksom sånne fine, sånne pen bukser, men det er for stort i midja. Er det for langt, så kan man liksom legge det opp. Men det er veldig tjernet når alt blir for stort rundt midja. Så ja, det var litt synd. Men det er bra, for ofte så har J3K 32. Men da hadde de ikke de tingene i prøvd i dag, så vi prøvde 34, men sånn er det bare. Ingen bukser, kanskje det er ikke rett. Og så prøvde jeg en blazer og en annen jakke, og jeg synes blazeren er veldig fin. Jeg skal tenke litt på den. Men, ellers så har dagen vært fin, jeg har faktisk ganske sånn fredagsfølelse i dag. Sånn helgefølelse, og det har jeg ikke ofte. Jeg tror som generelt når man jobber mye hjemme fra og bor i utlandet og alt det her, så er det litt vanskelig å få. Men i dag så har jeg den, så det er fint. Og senere i kveld så skal jeg lage en taco, som er min favoritttaco, som er litt mer autentisk type taco. Så vi får så mye kompliment på alle som har smakt det. Bare hvordan man gjør lefsa liksom. Det er jo egentlig en så standard ting å gjøre. Men den her liksom viser til flere, og alle elsker den. Så kanskje jeg kan dele litt av den senere. Vi skal lage shrimp tacos med mango salsa. Og ja, det blir jette nice. Og der fikk vi jenta pakken. Yay! Jeg tror det er faktisk en kjol om genser, hvis det er rett. En sånn skjort greier, litt sånn kort. Det var det. Den sånne, liksom. I sånn her type stoff, liksom. Det er litt trendy nå, ser jeg. Det er veldig kult. Jeg trodde kanskje den skulle være stivere i stoffet, men kjempefin, veldig fin farge. Og sånn digg å bare være sånn casual med. Så er det sånn leopardkjole. Her kom det faktisk ekstra hyggelig og små, men skrøtt. Ja, ikke dårlig. Men den er kjempelekker. Den er liksom en sånn her, sånn at den har masse stretch. Så den tøyes jo helt ut, og så er det bare sånne tynne spagetti-stropper. Den må jeg prøve, jeg orker ikke å prøve den akkurat nå, men ja. Åh, jeg bare skal ta med sminka nå. Jeg er så ekstremt tørr om dagen at det er krise. Think it's time to call it quits. The kitchen tap is broken. Drip, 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 drip. Dirty dishes in the sink. We've been laying here for weeks, weeks, weeks. We're not talking anymore. It's like we're scared of trying. So different from when we're